Netherlands. Yes. I løpet av sommeren åpnet Norge grensen til andre land. Grønland var land der det var lov til å reise uten at man måtte i karantene når man kom hjem. Mens dro man til et rødt land, måtte man i karantene. Men i forrige uke endret dem som bestemmer de her reglene. Rødt er fortsatt land der det er mye smitte, og man må i karantene når man kommer hjem. Gule land har mer smitte enn Norge, men man må ikke i karantene. Akkurat nå er det ingen land som er grønn. I Norge har det i løpet av sommeren vært, ja, lite smitte. Men så har det vært noen steder hvor det har vært mer smitte enn andre. Som for eksempel Oslo, Moss og Haugesund. Og på en båt! På en hurtigrutebåt ble en som jobbet der smittet. Men før alle visste om smitten, så hadde mange som var på båten reist hjem til der de bor til vanlig. Og helt på slutten av sommeren har det vært mer smitte flere steder i landet. Så nå er det viktig å følge alle reglene for at det skal være mindre smitte. Men hva er egentlig reglene nå? Jo, vi må fortsatt være veldig flinke på håndvask, holde avstand til folk, og så sier de som bestemmer at man bør kun ha én klemmevenn. I tillegg så er det anbefalt at voksne i Oslo og i Indre Østfold bruker munnbind på kollektivtrafikk. Som blant annet er buss, tog og ferge. Og uansett hvor man bor, blir man forkjølet eller influensasyk, så må man holde seg hjemme til man er symptomfri, og man bør ta en koronatest.